Except that my impression was, because we were working this issue so hard, because Shaban was a key to a lot of things, both back into Egypt, into Al-Qaeda, and back into Europe, that we didn't want him, we had no authority to kill him, first of all, but we wanted him alive. And just the way he happened to be killed was suggested to me that they thought he was expendable, but not if he was going to go to the Americans. Whether through neglect or intentionally looking the other way, America let a lot of stuff happen here that it shouldn't have. There was an awareness that the Mujahideen were here, and we allowed weapons to flow freely, you know, while we turned the other way. And we found that the magnitude of the crimes that the Mujahideen were committing is much larger than we previously thought. Men hva skjedde med de andre ekstreme islamistene etter fredsavtalen for Bosnia? Ville de bli en trussel mot Vesten? It was not a significant matter. It was not a big threat then. It didn't become a big threat. The policies that we undertook, in fact, kept Bosnia from becoming a Lebanon, that is to say, a safe haven for terrorism and anarchy. And very few terrorist threats have, in fact, come out of Bosnia since 1995. Holy fuck! Oh my God! Oh my God! Men etterforskningen etter 11. september avslører forbindelseslinjer mellom Al-Qaida og Bosnia. Flere av terrororganisasjonens sentrale ledere reiste til landet i løpet av krigen og fikk tildelt bosniske pass. Blant de mest profilerte var Mohammed al-Zawahiri, en logistikkekspert og bror til Ayman al-Zawahiri, som Al-Qaidas nestleder. Den mest spesielle forbindelsen kan spores hit til Sarajevo og Bjelave gate. Under dekke av å arbeide for en egyptisk hjelpeorganisasjon bodde Khalid Sheikh Mohammed her høsten 1995. Mannen med de mange ansikter var selve hjernen bak 11. september, og deltok også i planleggingen av det første terroranslaget mot tvillingtårnene i 1993. Sammen med ham i Bosnia var også Nawaf al-Hasmi og Khalid al-Midar, to av de andre flykaprerne fra 11. september. Mannen som åpnet Bosnia for Al-Qaida og de andre ekstreme islamistene døde i 2003. President Alija Izetbegovic ble gravlagt som nasjonens helt. Izetbegovic døde før krigstribunalet i Haag kunne utstede en tiltale mot ham som øverstkommanderende for islamistene og dermed medansvarlig for deres krigsforbrytelser. Dokumenter som involverer presidenten i disse forbrytelsene forsvant imidlertid, offisielt på grunn av dataproblemer. President Alija Izetbegovic slapp derfor å svare på vanskelige spørsmål fra retten om sine nære forbindelser til islamistene og deres allierte i Al-Qaida. Men Fasla kan aldri glemme Izetbegovics skyggeside. They just didn't care too much about people. The major thing for them was to, achieve their political and probably material goals from that war. Third World Relief Agency og organisasjonens leder, El-Fatih Hassanain, forlot Østerrike og dro til Istanbul i 1994. Han var under etterforskning for hvitvasking av penger
og våpensmugling. Likevel ble han og organisasjonen belønnet av Izetbegovic med den bosniske gullmedaljen for sin innsats. Hassanein lever I dag I Sudan. Presidents have become less and less concerned with what the intelligence says and more concerned with following what they believe is the case in the world. Yeah. The first Mr. Bush, spectacularly so, we all but stopped running operations against the Russians. Mr. Clinton certainly lived in a world of his own, and as does Mr. Bush. So one of the things is, when you look at American foreign policy, is we probably have the best intelligence collection in the world, and it's probably also the least used because people have their own ideas, they're ideologues. Reality really doesn't impact on this stuff. Bosnias borgerkrig ble aldri bare en bosnisk krig. J.M Bergers research viser at minst 14 større Al-Qaida-angrep og forsøk på angrep flere steder I verden involverte bosniske veteraner. I tillegg kommer et dusin terrorangrep I Irak, som kan spores til Bosnia og Al-Qaida. Sporene fra Sarajevo fortsatt tydelige, både I USA og I resten av verden. Og denne dokumentaren viser vi også I morgen klokken 20:30. Osama bin Laden død eller levende, og hvor kan han I så fall være? Vi undersøker noen av de mest populære konspirasjonsteoriene I BBC-dokumentaren nå straks.